Vi går til interpellasjon nummer 5 fra Arne Ivar Mikkelsen, Venstre. Nye læreplaner i videregående skole. Det er fylkesråd for utdanning Hill-Marit Olsen som svarer. Arne Ivar Mikkelsen, vær så god. Fylkesordfører, fylkesting. Vi fortsetter i utdanningssektoren. Dette gjelder nye læreplaner i videregående skole. 18. mars ble forslag til nye læreplaner i grunnskolen og gjennomgående fag i videregående skole lagt ut på høring, ble offentliggjort. De nye læreplanene blir det største endringen av skolens innhold siden kunnskapsløftet i 2006. Høringsfristene setter 18. juni 2019, og de nye læreplanene skal tas i bruk ved skolestart 2020. I en åpen prosess utvikles læreplaner og Utdanningsdirektoratet ønsker å involvere alle som er interessert i innholdet i opplæringen. De nye læreplanene for studieforberedende og yrkesfag har andre datoer til høring og blir innført i perioden 2020-2022. Utdanningsdirektoratet jobber med en nettbasert kompetansepakke som skal være tilgjengelig for alle skoler gjennom pålogging på kompetanseudir.no. Og kompetansepakken skal være skolebasert. Det betyr at utviklingsarbeidet skjer på egen skole og at alle deltar. Kompetansepakken skal ta utgangspunkt i skolens behov og støtte skoleledere og lærere i arbeid med å ta i bruk nye læreplanverk. Innholdet skal bidra til økt kompetanse i å tolke og forstå læreplanverket, noe som er vesentlig å få til. Det er skoleeier og skoleleder som beslutter om skolen skal delta. Fagmiljøer som samarbeider med og støtter skoleeier og skoler i deres langsiktige utviklingsarbeid kan bruke innholdet i kompetansepakken som utgangspunkt for veiledning. Kompetansepakken følger et fastlagt løp som skal være realistisk gjennomført på et halvt år. Nordland Venstre er opptatt at dette gjøres på en god måte, og det regner jeg for så vidt med at resten her er også. Så spørsmålene er, hvordan blir arbeidet med de nye læreplanene organisert ute i skolen i Nordland fylke, og er det avsatt midler og arbeidstid til at skolen kan gi den nødvendige skoleringen av skolens personale for å innfri krav til de nye læreplanene vil stille? Takk. For det, da er det fylkesråd for utdanning Hill-Marit Olsen som svarer. Vær så god. Fylkesordfører, vi står overfor den største reformen i norsk skoleverk siden kunnskapsløftet ble innført i 2004. Dette innebærer at alle læreplaner i grunnskolen og i videregående skal fornyes. Vi skal i løpet av en treårsperiode innføre nye læreplaner i alle fag, altså den såkalte fagfornyelsen. Ny overordnet del til læreplanverket er selve styringsdokumentet for fagfornyelsen som vil gjelde fra 2020. Samtidig innføres det en ny yrkesfaglig struktur fra høsten 2020. Fylkestinget vil få seg forelagt en nærmere orientering om dette i junimøtet. Alle disse endringene stiller skolene og lærerne overfor store utfordringer. Fylkesordfører, vi prioriterer innføringen av denne reformen i aller høyeste grad og er allerede godt i gang med arbeidet. Den overordnede delen angir verdigrunnlaget og presenterer et viktig nøkkelbegrep som dybdelæring. Den overordnede delen ble presentert på regionale ledersamlinger i fylket for litt over et år siden. Skolene fikk da oppfordringer til å starte arbeidet med dette dokumentet lokalt. På disse samlingene ble det også gitt informasjon om progresjon og viktige milepæler i arbeidet med fagfornyelsen. Utdanningsdirektoratet har lagt opp til en åpen og demokratisk prosess rundt utarbeidingen av nye læreplaner med innspillsrunde på faget sine kjerneelementer, innspill på læreplanutkast og formell høring på det endelige læreplanforslaget. Vi som skoleeier har sørget for at skoler og fagseksjoner fortløpende blir oppfordret til å arbeide med læreplanforslag og være med på innspillsrunder og høringer. Dette har to formål. At faglærerne sine synspunkter blir hørt, og at alle gjennom denne involveringen blir kjent med læreplanene i en tidlig fase. Parallelt med dette har fagfornyelsen vært tema på rektorsamlinger og på medbestemmelsesmøter.
For to uker siden arrangerte utdanningsavdelingen en stor kick-off-samling for fagfornyelsen for de videregående skolene i Nordland. På denne samlingen var over 200 skoleledere og tillitsvalgte samlet i Bodø for to innholdsrike dager om fagfornyelsen. Programmet inneholdt innledninger og foredrag blant annet fra utdanningsdirektoratet, fra forskere og fra de oppnevnte medlemmene i læreplangruppene, samt interne foredragsholdere. Og temaene som ble tatt opp der varierte fra det overordnede verdigrunnlaget til tverrfaglige tema og vurdering med ny type læreplanmål. Det var også satt av tid til ledere, eller satt av tid sånn at ledere og tillitsvalgte fikk tid til å arbeide med sin skoles planer videre. Denne samlingen ble svært godt mottatt av deltakere og ga retning til det videre arbeidet på skolen. Det videre arbeidet med fagfornyelsen ivaretas av en arbeidsgruppe nedsatt av utdanningssjefen med medlemmer fra både skolen, utdanningsavdelingen og tillitsvalgte. Gruppa vil starte det videre arbeidet rett over påske og ta utgangspunkt i skolens ståstedsbeskrivelser og lokale planer for å avdekke videre behov for oppfølging og koordinering fra skoleeiers side. Innfasingen av fagfornyelsen skal i stor grad styres lokalt. Utdanningsdirektoratet har tilgjengeliggjort en rekke nettressurser som kan benyttes i implementeringen av fagfornyelsen og utarbeider også en ny digital visning av læreplan. Utdanningsdirektoratet tilfører midler gjennom en desentralisert ordning som skal bidra til at alle skoleeiere gjennomfører egne kompetanseutviklingstiltak, den såkalte DKOM-ordningen. Fylkesmannen, skoleeiere, lokale universiteter og høyskoler og andre relevante aktører skal samarbeide for å kartlegge behov for kompetanseutvikling og planlegge skolebasert utviklingsarbeid i nettverk. Senest i går ble det gjennomført et møte med Nord Universitet og Fylkesmannen for planleggingen av dette arbeidet. Staten gir støtte via Fylkesmannen til skoleeiere og universitets- og høyskolesektoren til desentralisert kompetanseutvikling. Kommunene har vært inne i ordningen noen år, og fylkeskommunen innfases i ordningen i løpet av 2019. Nordland fylkeskommune avventer imidlertid nærmere avklaringer rundt de her midlene og fordeling av de her. Det gjør at vi dessverre foreløpig ikke kan svare eksakt på spørsmålet om hvor mye midler som avsettes til skolering. Fylkeskommunen vil i tillegg fra høsten også motta de her DKOM-midlene direkte for å gjennomføre endringene som kommer på yrkesfag. Når det gjelder arbeidstid som skal settes av til dette arbeidet, har vi sendt tydelige signaler om at fagfornyelsen, nye læreplaner, ny struktur og overordnet del skal være det store satsingsområdet i skoleutviklingsarbeidet de neste årene. Fagfornyelsen prioriteres også når det gjelder tildeling av tilskudd til etter- og videreutdanning for lærere og andre tilsatte og tilskuddet til lærerspesialistutdanninger. Blant annet prioriteres lærere som ønsker å lære mer om programmering, da programmering kommer inn i flere av de nye læreplanene. Og så skal alle fagsamlinger for lærere og felles fylkeskommunale samlinger for ansatte ved skolene ha fagfornyelsen som hovedtema. Dette gjelder også kommende ledersamlinger for skolene. Fylkesordfører, skolene våre står foran en formidabel oppgave, men fagfornyelsen er en ønsket reform, og jeg oppfatter at stemningen er god. Arbeidet er godt i gang og skal forsterkes gjennom hele neste skoleår. Det er først da at alle læreplanene foreligger, også for programfag og yrkesfag. Og høsten 2020 vil skolene være klare til å ta i bruk de første nye læreplanene. Takk for det. Ønskes det oppfølging? Ja, takk, fylkesordfører. Relativt kort. Det er bra at et grundig arbeid er i gang, og det er bra det er god stemning. Dette blir jo grunnmuren for skolene våre i årene som kommer, så det her er veldig viktig at det gjøres på en god måte, og at det blir implementert og brukt godt.
Så det oppfatter jeg at det vi må følge med på, det finansieringen til altså de midlene som trengs for å gjennomføre det på en ordentlig måte. Det vil vi vel alle ha interesse av å følge opp. Så da takker jeg for det. Takk for det. Jeg skal råden å følge opp. Ja, bare veldig kort. Det er helt riktig at vi må avvente avklaringer knyttet til de her midlene, men det er også viktig at det blir avsatt tid til det her arbeidet ute i skolen. Takk for det. Vi er da ferdige med interpellasjon nummer 5.